Druidekket til Profex gjorde enormt sterkt i går og klarte å vinne tre runder mot deksene til Chex. Og det virker som om mappakket sitt Druidekk er mer kontrollorientert. Spiller Scenarius, som er veldig kraftig leke minion, men han spiller også Ancient of War. Vi får se om disse store tonsene kommer til å fungere mot Fotisme sitt Warlock-deck. Heldigvis for Malpak her, så har han en Big Game Hunter som kan deale med eventuelle Giants, og han får ut Shade of Naxxramas relativt tidlig. Uheldigvis for matpakket derimot, så har han ingen minions man kan spille på disse turnsene her. Og han velger derfor å attacke med Shade of Naxxramas i håp om at Nottismus kanskje ikke har noe removal for det. Jeg setter litt spørsmålstegn rundt dette playet, fordi det er ikke så farlig å senke håpen til Nottismus såpass tidlig. Og den kan være mer verdifull å ha senere. Men han går kanskje ut fra at Nottismus har Hellfire, så han kunne fjernet den på turn 4 uansett. Mappakket her får i hvert fall fjernet Mountain Gianten til Nottismus. Vi får se om mappakket spiller to Big Game Hunter, sånn som for eksempel Profix gjør. Men jeg tviler veldig sterkt på at han gjør det, ettersom det er veldig uvanlig. Mappakket her spiller Sylvanas i håp om å klare å deale med bålet til Nottismus. Men dessverre for han så har Nottismus Ironbreak Owl til å silence denne Sylvanasen. Og bruker Shadowflame på Ancient Warchant sin til å clear bålet til mappakket. Men det er fortsatt en stor mengde ressurser som Nottismus nå har brukt. Og som kan være nyttig i fremtiden. Nå har Nottismus brukt opp begge silencene sine, og kommer ikke da til å ha noe svar på det som kommer fra Sneaksoul Shredder. Sylvanas her er et fantastisk draw, som en av de få kortene som antageligvis kunne deale med denne Sneaksoul Shredderen. Men mappakket derimot har Keeper of the Groove, så han kan silence denne Sylvanasen til Nottismus. Jeg vil tro at han også kommer til å bruke Swipe til å fjerne Ironbreak Owl og noen andre trusler her i samme slengen. Og om han eventuelt innervater for å bruke Hero Power på Slime. Nottismus her har mulighet til å cleare bålet til matpakke ved bruk av Dark Bomb og Shadowflame. Vi får se hva matpakke får fra denne frisalter der. Oi. Chroma Shellscream er jo et fantastisk kort å få akkurat nå, ettersom den har såpass mye å håpe. Og kommer til å utgjøre en såpass stor trussel mot Nottismus, som bare sitter igjen med fire kort for øyeblikket. Jeg vil tro at Nottismus her må spille Defender of Argus hvis han skal ha sjans. Ellers så kan han attacke med denne loadtuben og spille Big Game Hunter, som vil redde han inntil videre. Men dessverre for Nottismus her så sitter han med en del mindre cards enn det mappakket gjør, og kommer til å ha problemer med å komme seg tilbake her. Mappakket her har mulighet til å spille Scenarius og trade med minionsene til
til Natismus. Men dessverre for han så kommer Garrosh Hellscream, Grommash Hellscream til å ha en attack for lite til å fjerne Twilight Drake, og Keeper of the Groove har en attack for lite etter Scenarius til å fjerne Lotub. Så det kan hende at han bare ønsker å bruke Ancient of War og Shade of Naxxramas. Men han risikerer å eventuelt bli tatt på senga av en Shadow Flame combo. Han velger i stedet å bruke Swipe og trade Lotub'en med Grommash Hellscream. Den kommer mest sannsynligvis Notismus til å trade inn i Sludge Belcher og bruke Shadow Flame på Twilight Drake for å redde seg inntil videre. Vi har ikke sett noen deler av Force of Nature Savitar komboen til matpakkeren nå. Det er ikke engang sikkert han faktisk spiller denne komboen. Og vi ser også her at matpakken sitter på bare 7 HP. Men jeg tviler sterkt på at Notismus har noe store direkte damage. Ettersom han har brukt opp Dark Bombs allerede. Og han kan redde seg her ved å sette opp store taunts, sånn som Ancient of War eller Scenarius. Men han er i farezonen for øyeblikket. Ser ut som han ønsker å bruke Wild Growth for å lete etter et svar. Jeg vet ikke helt hva han ønsker å trekke. Han har jo allerede eventuelt Black Knight til å fjerne en av disse. Han må sette opp en taunt her, eller han må mest sannsynlig spille Ancient of War her for å kunne redde seg. Men da står han i fare for å bli Siphonsola, og vi vet jo at Notismus har 2 Siphonsola i dekket sitt. Noe som gjør det rimelig sannsynlig for at han har det, eller kommer til å trekke det nå. Det er rundt 1/5 der sjanse for at Notismus her trekker Shadow Flame og vinner gamet. Jeg mener Siphon Soul. Og han trekker Siphon Soul på første forsøk, og han har derfor vunnet dette gamet og denne matchen. Og gratulerer til Notismus, som er da vinner av første runde mot matpakke i gamer.no sin Hearthstone-turnering.